og til antiokusku bysantisku teksttypene. Det som jeg har haft vi henne gjøre. Vi kan også kalla det den greko-syriska, den syro-grekiska teksttypen. Textus receptus. Her sørst du øyne linju av folk som prætika i frelsena, glede i bådskapen, satt og ratt. Det er ikke bare lærst folk. Sørst du til en linje, til en teksttype, som gonger opp etter helt fra Antiokia og i Syria. Her som Paulus sier sine høvestød til han kom atterfra trobåra ferien, høydninga trobåra ferien, ut i høydninga land, altså, Grikaland, Rom og Erstane. Og til en teksttypa, ja, de prætika av Jesu blod, de prætika av krossen, de var salarvinnere. Og de gav sitt egna blod fire, jeg prætika Jesu blod. Til en blårei strøy på alle opp etter. Og valdenserne og hugonottene, valdenserne genga holdt etter til 100 Ja. Til en gruppa som alltid har vært utenfor katolske kyrkjene. Og Bibelen til Tøymon, til en Bibelen som tar sjølver hava omsite og varvått. Og hon av til rødt og teksttypene. Hon kan så justittlast ved King James. Hon er ikke alexandrisk. Hvis man så hygger på Alexandria, så det en gruppe av lærdomknokkon. Lukka som folkekyrkjepresten, aufrelsten altså, som lærer til vårt, tog høybund som lærer av universiteten i København til vårt, for aufrelst rattor, og kom attor tvøyfald helvedesbøten til vårt, tesleie. Så snart var det tår. Motstandare av det sanne evangelium, hætare av hver missionshus, hætare av vetkingarmøten, hætare av prætikan av omvending og endeføying tjokken Jesu blod. Nå sakramentalister og alt det tvattelig her til vårt sted. Og på den måten. Og av god frelst i kosmos, god frelst i allhøymen, og alt det braset. Her var det tår. Og tar brøtt og tar omskriva av Nya Testamentet fra koinogriskon til klassiskt grikst. Tar vært tilhengere av Platon og Sokrates. Og alt det braset her. Tar vært griske filosofer, og tar blanda av, tar gjørde seg sin egna form av kristendommen. Det gjørde tar ikke i Syria. Og så kan du si at gresk ortodoxa kyrkjan var hun ikke rettelig støynrunden, det har ikke vært støynrunden 1000 år. Det kan godt være. Men her kan du si at det tar finko Guds år av griskon, og tar av varvøtt av griskon. Og tar til omgang bli omskrivet til klassisk grikst, det en formur av livande griskon. Og det kan du så samanbæra. Det varst, altså Textus Receptus kan du så samanbæra vi tøyingar fra Textus Receptus iver til andremål. Georgist og armensk, det finnes det en gammel armensk tøying, som samsværer vi Textus Receptus, samsværer ikke vi den alexandriska teksten, men samsværer vi Textus Receptus. Og fra reformasjonene til 1841 så brukte de protestantiske landene brukte Textus Receptus, og det som hendte i 1841, det kom ikke innanfra kyrkjene, det kom utanfra, det var nekker innsender, njøsnarer, nekker aufrelster anglikanerer, som egentlig var hemmelige tilhengere av katolisismene. Tar tås av positivt, tar tås av smigrande om tilbyan av Jomfru Mario, og tar var andre tilbyere av Jesus Kristi, og heldre var det frelster.
Ta skriva Westcoast og Horst skriva 1800 suger såna mittlen og jokken 20 år. Jesu navn nevnt 90 ferir. Du finner ongan frelsevittnesbord, du finner ongan lovprusan av Jesu i vrøvrugjer. Ta var hætarar av Jesu. Tar gjørde tykkara griska tekst, og tar fyrir til Alexandria etter manuskripton. Alexandria var høvusæte, tja gnostikaren og i fyrstu æruveld. Og Paulus skriver langt, ta han skriver Nya testamentet, ta skriver han, og i 17. Korint 2:16, til jeg vet ikke ens om mennesker som spittla Guds ord. For we are not as many which corrupt the word of God. Ja, jeg korrupterer. Ta var langt og ta farne å korruptera Guds ord. Jeg skriver det av, men brøyta det her som tar selv over og øyner vidt her som tar sier. Men Gud har rønsat seg et sted, han har rønsat seg en kyrkjo, han har rønsat seg, Gud har varvat sitt år, ta lover han å gjøre. Begge Salme 12, 6-6 og Matteus 24, vers 35. Jesus sier det, himmelen og jord skulle geng under, men årene kommer skulle ikke geng under. Og God fægir sier det i Salme 12. Årene til herren skurår. Skurkai og gjennom alt ånd jeg gjør. Rønsa i tjeiferer. Du skal varvåd at hei og herre. Du skal være at hei. For jeg sier at ever. Det varvåd. Og i Ben Chaim, gamla testamentlige teksten, det tann teksten King James tog gjerne tøyto. Og textus receptus. Han blev edlavur og edlavur fra 1516, eller fra 1404, så blev første utgave utgiven av honom i 1516. Men så blev han rønnsavur, det var etterhugter, etterkannavur av Robert Stefanus, Theodor Besa og Øron. Her var Øron 5-6. Lærte menn som gjør det. Og i 1611 så kommer King James Bibelen ut. Etter de røtte teksten om begge gamle og Nya testamentet. Ja. Ta trygg vi at ta kom en versjon. Eller ta kom, man kan ikke si en versjon. Når ta kom Guds år, skjalt år, her kom det. Fra frummalen og iver av et perfekt mal. Som tar god hei skapt seg til å takke med det. Ta engst vær oppi oss en hatt. Engst hakka i inntil ta. Og så at når King James Bibelen kom ut, så det dela. Dela. Ja. Og det ikke gammalt engst, det moderne engst. Det egentlig en moderne formur av enskund. Det det. Det fettler ikke under midaldar engst. Det fettler under moderne engst. Det akkurat her du tar moderne engst byrja i. Det var her. Skjolten her stendur de og thou og thine og thou shouldest, thou couldest og wouldest. Alt her. Det har det kort ui her til at det var nejut. Men det har vel ikke brukt i dagligdags til å ta en gang. Ta for 300-400 år etter at håndta det. Det har vært bruk for det i Bibelen. Halleluja. Kolosserbrevet 8:14 i King James. In whom we have redemption through his blood. Through his blood. Through his blood. Hva sier Victor? Og i hånden har vi enderløsningsna. Through his blood manglar. Hva sier Dahl? Som vi har enderløsningsna i. Through his blood manglar. Så det et annet vers som omtaler Jesu Kristi blod til 1. Johannes brev 8:6. Og det kunne der helt ikke lett å være. King James. And the blood of Jesus Christ, his son, cleanseth us from all sin. Legg meg til hesten, the blood of Jesus Christ. Ikke bare Jesu, but the blood of Jesus Christ, his son.
til et helt avvist, til rettelig å definere Jesu Kristi blod. Hva sier Viktor? Og blod Jesus her, sånn han sier. Hva blod Kristus av her? Og Dahl? Og blod Jesu, sånn han sier. Hva blod Kristus av? Olvara til oss. Så jeg kan hitje av ut av gamle dansko. Hva man stande her? Og Jesu Kristi, hans sønns blod, renser oss fra all synd. Jesu Kristi, sars du Kristi her? Jesu Kristi. The blood of Jesus Christ. Christ. Hva sier Luther? Und das Blut Jesu Christi. Det er det svarte på kvitt. Tar heter av Jesu blod. Tar fjerna Jesu blod i Kolosserbrevet 8, 14. Og tar fjerna at det er Kristi, Jesu Kristi blod. Ja, hva er Kristi så viktig? Det er tusenvis av personer som heter Krist, som heter Jesus. Men det er bare en som heter Jesus Kristus. Det er hansara blod. Det sier hessa bøyblene her. Hessen streimeren her, han ærer Jesu blod. Og det er ikke bare Jesu blod, men det er enda Jesu Kristi blod. Det fjerne hesser. Det fjerne hesser. Du kan ikke annet enn hete disse bøyblene der. Jeg heter bøyblene til alle Viktor. Råkner ikke som bøybler. Givnar av gode. Det er neilåsner. Hette er ikke noe neilåsner. Hette er Guds røyna varvøyta år. Og førska King James som ligger her ivre. Jeg vil det sutja da. Jeg kan vise det kontakt. De kunne øyla og kritisera og standa høtten og spela grep, eller ikke hva de gjør. Hva stender her? Og blau Jesu Krists, sonar hansara, rønsar okkun fra allar synd. Jesu Krists, blau Jesu Krists. Jeg vet for bøk av Hesenbauen Guds år. Jeg diskuterer det ikke. Guds folk hever ikke lagt at rett Guds år om Jesu blod. Guds folk hever ikke brøtt de som virkelig øktas god, de som elsker han, de frelst og de som var klar at leta sitt egna blod for vittnesboren om Jesu blod. Tei fyrir ikke at leggja trett Guds ord, helst de som øktast god vårt, de som kjenner han, og de som god bor ui, og de som god har brukt til å varvøyda sitt år. Og de var ui 1000-tallet klar at være brent av balen av skøttekirkene. Og i kvarjen vi tar endeløsning jøgnen blau hansara, enn ta fyrirgevingen av synden, jøgnen blau hansara. Wycliffe, Desiderius Erasmus, Robert Stefanus, legg hesar her av minne, William Tyndale, og hans er av Bibel, hans er av Nya Testamentet, Martin Luther, og hans er av Bibel, Theodor Beza, ein funnpussari av Textus Receptus, Jan Hus, ein undangang med for reformasjonen
reformationen i Bohemia. John Rogers brendur av bali av katolsku skøtjekirken hans synagogus satans i 1555. Han var en reformatør som stod vid Textus Receptus. Miles Coverdale, òsne brendur av bali mun bestemt. Han var òsne ein tøyari av Guds ord som hjalte William Tyndale. John Knox, den skotske reformatøren. Ein tøyari av til retta teksten, ein bibel som The Geneva Bible, ein undangang bibel for King James. John Calvin, Ulrich Zwingli og King James. Hette godle. Hette det som tatt støv i. Og vi ikke alt annet lost. Røy der til å gjøre det samme. Jeg vet hva det Guds ord, og jeg holder fast om det og elsker det, og jeg elsker ikke perversjoner av det i hjertet der. Og det mest snifundige, og som ikke av gode, til det at det gode var varvått så et år rundt og rett i en linje av Bibelen, og Satan har korrupteret av en ørensteg, og båar kommer til EU-båret. Nekka som ikke av gode til at røra terbår sammen i en ellebytta, og sier at ja, men så det kvosser rundt nok, altså. Så alt glad. Nei. Perversioner av Guds ord kunne færa til helvetes i øynelåa. Det hva det kunne. Jeg halde fast ved Guds røyne år, ensko King James og føresko, og i næstjong æra. Hvor heldur du Peter og Johannes søttu, og i navnet Jesu Kristus av Nazaret? Ta det grønt og halta mann vi fagre dyr. Navnet Jesu Kristus av Nazaret. Til tog at i andanon så skal det være til rette. Hvor sier vi feir var to som til himne, og ikke bare feir, som babsane sier. Og tar spotta feir var, vil ikke en gang bia da. Jeg bia feir var alt mot liv. Og til feir var. To som til himne. To som til himne. Feir var, to som til himne. Ta hev du, jeg sier ikke bare ut i andeheimen feir. Det kan være onkur indiskur babba. Addes babba, onkur guru, tar kallar der babba. Og katolikkerne tar vira sånne prester og kardinaler som feir. Og kallar pavan for høylaie feir. Til et navn som bare er reserveret til god feir. Det største godspott du kan hoksa der. Nei, det er i navnet Jesus Kristus av Nazaret, for at alle skulle vite hva Jesus tar hadde vi å gjøre, men også for at, du vet, nå tar jeg bie til Jesus av Nazaret, ta det bare øyn. Og tar vi sier Jesus Kristus, ta det bare øyn. Jesus hin salvai. Jesus Kristus, til hans fotla navn. Men sier du bare Jesus, og blev Jesu blev, du vet. Ja, det kan være noen annar, det kan være noen devlabier som er til Jesus, som gav sitt blev, noen voodoo-maver i Mid-Amerika, som gav sitt blev, det kan være hans blev, som ytterligere andar bruka kraften av noen blev av noen mann som gav sitt til tøyr. Det var du ikke. Men det Jesu Kristi blev, ja, så det Jesu Kristi blev, har han ikke takket feil av. Det navnet Jesu Kristi av Nazaret, ja, så det sikkert. Skåt helt, til helt vattnet. Kom ikke mot meg, men det var ikke jeg rett. Det var jo på en dans som jeg har rett. Ja. Det det samme hvis du sier sjurur, i farger til sikkert 200-300 som heter sjurur i fargen. Men sjurur høygård, ja, så det feir. Sjurur høygård i Ronavik, så det øyn. Feir var to som til himne, til øyn. Blau Jesu Kristus til øyn. Og i navnet Jesu Kristus av Nazaret til øyn.
Det er den øyne og sanne, og ønsken annar, gjør så vel. Vi har tatt noen dømer om her som tar fjerna Krist annars, øysene, ut til alexandriska teksten. Og her som Kristus stender ut til bysantiska teksten, antiochiska bysantiska. But we believe that through the grace of the Lord Jesus Christ we shall be saved even as they. Gjerninger Apostlene 15:11, her stender the grace of our Lord Jesus Christ. Gjerninger Apostlene 15:11, tja, Victor. Vi tryggva jo at vi vil være frelster. Vi nå i Herrens Jesus her. Sars du? Her stender ikke Kristus her. Her stender bare nå i Herrens Jesus her. Dal. Men vi tryggva at vi vil være frelster vi Herrens Jesu nåi. Kristus her manglar. Gamla danska. Men vi tror at vi bliver frelste ved den Herres Jesu Kristi nåde. Jesu Kristi nåde. Til Jesu Kristi nåde. Tror ikke en annan Jesus. Sagt du har plass for en falskun Jesus i hinne på Bibelen. Jeg tror kan Jehova vittne bruka der. Luther. Sondern wir glauben durch die Gnade des Herrn Jesu Christi. Jesu Christi. Gjerninger Apostlene 16:31. And they said, believe on the Lord Jesus Christ. The Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved, and thy house. Victor. Tors vera og trygg var Herren Jesus Kristus, og du skal være frelst ur to og hustut. Hatt du rett her. Dal. Og tors høtt og trygg var Herren Jesus Kristus manglar, og du skal være frelst ur hustut. Gamla danska. Og det sagte, tro på den Herre Jesum Kristum, og du skal vorde salig av ditt hus. Luther. Sie sprachen, glaube an den Herrn Jesum Christum, so wirst du und dein Haus selig. Rat. 4 Korint 5:4. In the name of our Lord Jesus Christ, when ye are gathered together, and my spirit, with the power of our Lord Jesus Christ. Sagt du, tverfyr Lord Jesus Christ, første versen, søste versen, Lord Jesus Christ. Our Lord Jesus Christ. 4 Korint 5:4 og i Viktors av Bibel, hvis det kan kallas det. Og ta i tid og andre mun koma saman, skal han, og i navnet Herre okkara Jesusar, Krists manglar, og ved kraft Herre okkara Jesusar. Bullshit. Pissupapor. 4 Korint 5:4 og i Dalsa Bibel. Han skal i navnet vårs Herre Jesu, vi til at andemoin og andetikkare er samankomne ved kraft vårs Herre Jesu. Krists manglar tverfyrir her. Hvordan så i hinum textus receptus Bibelen? Som rokner vi etter heta. Det heter det her. Det er også folk som heter det her. I vår Herres Jesu Kristi navn, når I er forsamlede, og min ånd hos eder, med vår Herres Jesu Kristi kraft. Jesu Kristi stender tverrfyrir her. Luther. In dem Namen unseres Herrn Jesu Christi, in eurer Versammlung mit meinem Geist und mit der Kraft unseres Herrn Jesu Christi. Pura rätt. Pura rätt. Amen. Men for kjærst og i tøymon. Alexandriske Bibelen. Vekkers lorsnum. Byzantiske Bibelen er til hava feir vårs Herre Jesu Kristus. Alexandriske Bibelen er hava feiren. Feir tykkara Satan. Efesus 3:14. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ,
the Father of our Lord Jesus Christ. Sarst du her? Hetta lort her til Victor. Tu det at du bare ikke knø mine for ferien. Bullshit. Det lort til dal. Tess vegna det at du bare ikke knø mine for ferien. Bullshit. Gamla danska. For denne sags skuld bøyer jeg mine knæ for vår Herres Jesu Kristi Fader. Vår Herres Jesu Kristi Fader. Halleluja. God velsigne til kong Kristian. Efesus 3:14. Og til dere motstandere av oss ned. Det er antikristelige dævlar det der. Det vil sette pakk. Luther, der halben beuge ich meine Knie gegen den Vater unseres Herrn, Jesu Christi. Halleluja, Luther. Takk for Luther. Til helvetes ved Satans perversionen i Jesu navn. Amen, amen og amen. Rom 8:16. For I am not ashamed of the gospel of Christ. The gospel. Det er ikke bare en gledeboskap, men til of Christ, til hans gledeboskaper. The gospel of Christ. Victor sa lost. Det skammest ikke vi evangeliet. Dal sa lost. Det skammest ikke vi gledeboskapen. Bullshit, Jakdal. Gamla danska bibelen, en ordentlig bibel. Jeg skammer meg ikke ved Jesu, nei, ved Kristi evangelium. The gospel of Christ, Kristi evangelium. Jeg skammer meg ikke ved Kristi evangelium. Hatte Guds ord. Hatte Guds ord du sagt her. Det har jeg lagt, det skal du vira. Eller sånn kavhøyn lorstur. Det kan være, du kan prøyse og mussa og knella og djeva tudjun du kvært er skuit jeg hva du gjerst. Roma 8:16 Luther. Denn ich schäme mich nicht, denn ich schäme mich des Evangeliums von Christo nicht. Evangeliums von Christo. The gospel of Christ. Kristi evangelium. Heter Jesu Kristi bibler. Hatter Satans perversioner i Alexandria. Gjør så vel. Gjerninger apostlene 9:4. Sånn helten. Saying unto the people that they should believe on him which should come after him, that is on Christ Jesus. Christ Jesus. Ja, tar det bare øyn. Hatt det som stender i teksten. Christ Jesus. Han rit ur Antiochia og Byzantium sier Christ Jesus til en lorstenda spott eller lorstenda klotte. Til helvetes bad. Til en Guds vanvilje lorstenda klotte som spottar Guds ord. Skruppa der er fra munnen ansikt, det kan si der. Gjerninger apostlene 9:4 og i hesten her lorsten her til Victor. At jeg skulle trygge av han som etter han kom til av Jesus. Sagt du? Jesus, ikke Kristus. Omkring Spanjaula. Gjerninger apostlene 9:4 og hesten lorsten til presta drumpen her. At jeg skulle trygge av han som etter han skulle komme. Som kom etter han, omkylda, til av Jesus. Bullshit. Hatt er bullshit. Hatt er ikke Guds ord. Gamla danska. Gamla danska. At de skulle tro på ham som kom efter ham, det er på Kristum Jesum. Kristum Jesum. Kristum Jesum. Takk og lov, halleluja. Ta gjerra vi fegin. Luther. Das sie sollten glauben an den, der nach ihm kommen sollte,
das ist an Jesum, dass der Christus sei. Ja, det er her. Det er av Jesus, at han er Kristus. Han er kanskje omskrevet til pyttelutsinter, men han hever det vi. Det er Guds ord her. Guds høylaja ord. Takk og lov brus. 4 Korinth 8. Am I not an apostle? Am I not free? Have I not seen Jesus Christ our Lord? Jesus Christ our Lord. Herre min, han er Jesus Kristus. Jeg vet ikke hva tog nøyder. Lortet til Victor, han den helvetes perversjonen til honom. Er jeg ikke frelstor? Er jeg ikke apostel? Har vi ikke sett Jesus? Her rockare. Han den Jesus kan stå opp i halta. Han skal ikke slett om. Er jeg ikke fruer? Er jeg ikke apostel? Har vi ikke sett Jesus? Her rockare. Han den Jesus kan stå skålen i veskomna gale. Jeg skal lave reformasjons-Jesus. Bibelen er Jesus, ikke en alexandriskan perverterer mot læreren Jesus. Det skal jeg slett ikke om. Jeg vil øve ikke. 4 Korinth 8 i gamle dansko. Er jeg ikke en apostel? Er jeg ikke fri? Har jeg ikke sett vår Herre Jesum Kristum? Vår Herre Jesum Kristum. Vår Herre Jesum Kristum. Our Lord Jesus Christ. Luther. Bin ich nicht ein Apostel? Bin ich nicht frei? Habe ich nicht unseren Herrn Jesum Christum gesehen? Jesum Christum. Boin framan til lortanda Guds vanvili lortanda bullshit klottet dverst. Pelle av der fra min ansikte. Så voisa det at du firmar. Den djevel rente spottar jeg Guds åre. Skruppe av her. Til åkne etter innslag her til Bergur Debes Johansen og Jekvan Zakariasen. Forsværere av Satans Bibelen. Og avløpsmenn av Guds Bibelen. Det vil rende lortstender det der. Smigrar for alle fænaskapet. Verjar av sodomie. Smigrar for yoga over mot land. Må Herren Gud slå det kun. Det kan dævlar det der. Åpenberingen 8:9. For the word of God and for the testimony of Jesus Christ. The testimony of Jesus Christ. Lortet til Victor. For år Guds skuld og for vittnesbord Jesu skuld. Krists mantlar tar det fortjent av Jesus Kristus. Tar det en annan Jesus staklander. Skal det ikke om. For Guds års og Jesu vittnesbord sætjer. Bullshit, Jakobdal. Helvetes skræpa, bøynløys. Kvarskje, møyre etla minne. For Guds års og for Jesu Kristi vittnesbyrds skuld. Takk og lov, halleluja, hatt Guds år. Og kommer du fyrir mot ansikt og sier at dette er ikke Guds år, og at dette er, så får du nossa sparsk. Du vil hiva ut i henne. Åpenberingen 8:9. Das Wortes Gottes willen und das Zeugnisses Jesu Christi. Så du Jesu Christi Zeugnisses, Jesu Christi vittnesbord. Hette Jesu Kristi bok, hun ærer Jesus Krist. Hendan hever en annan Jesus, og en annan ande, og en annan gledebudskap til helvetes lorten i Jesu navn. Amen, amen, amen. Nu skulle det nok komme så sløsjer, stilla seg fram og fyrir meg. Ja, men sjur, kom, du er ikke ordan, altså. Du gjør for nekkur seg ur. Altså, du må hitja etter landskapen, altså. Hikka etter öllum falskjunum, all falskjum som stendur hoppar og syngur. Come on, hikk, hette Guds folk. Jeg hette Guds bok. Hon er høylegare enn tid. Var det Guds folk, så er du kjent av Guds bok fra en satans perversjon. Det gjør det sin gang. Ja.
Mitt kall är att välja Guds ord. Jag tog kall och annars så tog det. Ikke blanda det på hva det gjør. Mitt kall er å velge Guds ord og at gjeva mine folk til Guds ord. Til mitt kall, gjør jeg ikke det så har vi svidt Jesus. Så har vi svidt Jesus, jeg gjør det for han. Til for han er å sitte i 12 år. Vi er sånn her. Til for han er å gjøre det. Til at jeg elsker han, og jeg elsker hans ord. Det burde det døsne gjørst, revolverat hos. Så må dere snakke om eldre og betre, mer avlutande handrit, betre varvåd, bla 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 bla. Det tar der sier så mener dere vi til Alexanderske handritene. Her hever du tvei som skriver at djaura sin, tog det varvåd så vel, men det er perversjoner for tog, ta vita vi vel. Og fra Kjerstens sted, fra høvesetet gnostikerna, Alexandria, her vreka reformatørene ødel, manuskripten som kom herfra. Og her har man bare funnet forefjørter. Men oppe i Byzantium og Antiochia har man funnet 5.600. Det er 5.600 handrit som stålisten her. Vi kan ikke tvattle om eldre og eldre og eldre. Vi er ikke arkeologer, og vi steller ikke på arkeologer. I røver ikke, som om arkeologer skulle komme og give jokken atter Guds år. Kyrkjan er omgått det mist Guds år borstur. Det tryggvande har 8 Guds år oppgjøren alla tøyina. Og da jeg sier kyrkjan, det tryggvande, så må jeg slett ikke vi katolske kyrkjana. Jeg mener vi luttelig balkar utanfyrir. Jeg mener vi gresk-ortodokse kyrkjana, som god lett, så støynrunde som vi er, varvøyda sitt år. Men det er ikke bare her, det er også som jeg langt har sagt, og i tøyen kun av tøy, at Guds røyne år er varvøyt. Åpenberingen 12:16. Sørste versen, which keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. The testimony of Jesus Christ. Sørste du? Ja. Det er lort til Victor. De som halta på Guds og hava vittnesbord Jesus er. Kristus er manglar. De manglar atter og atter og atter og atter og atter og atter og atter. Øysten her, som varvad av Guds bo og hava Jesu vittnesbord. Bullshit til bæir. Satans bullshit. Men hette er Guds ord. Den gamla danskas, dem som bevarer Guds befalingar og holder ved Jesu Kristi vittnesbyrd. Jesu Kristi vittnesbyrd, takk og lov hus. Luther. Hva er det her? Die da Gottes Gebote halten und haben das Zeugnis Jesu Kristi. Kristi er vi, takk og lov. God av lov for Luther. God av lov for reformasjonerna. God av lov for jeg bare vet sitt år og gjør åkken da. Det ligger her, og her, og her. Anna kvar standa ut her, jeg vil si at man kan ikke vite. God vet, spiritual lærto. La hver er fromhandritene, det finnes det ikke. Vi tar 5.600 byzantisk, antiokisk handrit, og 44 alexandrisk. Og hver er eldst. Til å vi kommande, vi tar 5.600 fra en røynusted. Og til antiokisk og byzantisk er øyla nek illa færen, vet du hva? Du tar å skriva av papyrus, til som avispapyr. Og her finner du bare litt brått. Men i Alexandria skriver det av Djaurashin, Vaticanus, Sinaiticus og Alexandrinus. Men det er alt korrupt, og det er 1000 av oss av månen i middelen deg, 3000 måneder bare i evangelien. Det er flauta nekka så helt forferdelig, det er anka vering haffer i Guds året. Men og i 5.600 bråten og leise søyen og pørsten, tar du petter alt her saman fra Antiochia og Byzantium, så sørst du en utrolig øynløyga. Ufattelig øynløyga. Ja. Til dømes, Textus Receptus tja Elsevier-brøren, måneder i middelen til, takk om ut 1633, måneder i middelen til, og Theodor Besa 1598,
Han är mikroskopiskur. Det är en utgave av det samma. Det är det som öder av enskon an edition. Edition, det är det samma, men det är lika som andra utgave, 3 utgave. Det varst. Det är det samma. Bara ett modell. Men den alexandriska bibeln är inte en utgave av det antiochiska. Det kvör skjort. Og for å sveise det sammen, lette det blanda det som en allebita, nei takk, aldrin. Jeg tar ikke det vi trygg, jeg stålig på god, at han lover å varve disse tår, han vil gjøre det. Og så snakket de om menneskenslige feiler, det var ikke som mennesker, det kunne gjøre feiler til det skriver av, det er ferdig jøkken så lenge at høy og snakker hentur, her er det helt sikkert feiler. Det kan godt være at Guds ord har sprøtt seg og sintur. Ja, til disse 5.600 handritene. Men så har vi god iver seg. Nei, han har, det som heter enskund oversyn, han har tidsi seg av en samling, og en samling av det, og en utvelling av det, så at det endar vi akkurat det rette. Og det som er tryggve, det som King James Bibel tryggvande tryggva var stå. Det er at textus receptus, det samla av årene, at det er ikke en endur-uiblasing. Det er ikke en endur-uiblast utgave. Helt ikke King James Bibelen er ikke en endur-uiblast, nei. Det er Guds år samla og varvått til alle tøyer. Det kan skal bli sånn det sprøyt, og det vil sprøyt mellom tusendavis av handriten og en prenttøkning kom, men da prenttøkning kom, så får menn som god valgte ut, og jeg holdt vi at revidere det her, og hitje etter det, og samle det, og gjøre prentet utgaver av oss her ut, og til så ble vi tøyt rævelige samviskusamlige av utvalgte mannen som god har valgt til engst. Og til det som er lydia. Til 20. så teker man da vi trygg, men ett eller annat sted måste du ha ett hödd alltså. Du kan inte vara butt, du kan inte vara gautryggven och dummor. Ja, det var det mig vi på. Det var det inte mig vi på. Så att King James Bibeln hon är Guds ord, i pyrsa lära grekstug brais, tack och lov. Och ta i skilja henne så kan du gärna till förrest. Och är hon fullkomliga rönt och rätt ut, så är hon Guds ord. För mun hjärta den för. Alltså, det er ikke min mening, jeg vet det, ikke så vel, bubs. Beina veien 18 av reformasjonen, så får vi nekka i gang fra katolskar så jo av, som øyder kontra-reformasjonen. The Counter-Reformation. Ja. Det var en jesuitter, han som stående i jesuittene her. Loyola. Ignatius de Loyola. Og en devel. Altså simpelthen en røyndersk av devel. Satans ampo. Til å få pavalia avgodaderskan innatur, og til å knekka reformasjonene. Hva var reformasjonen? Bibeltrygg, pratikan av evangelion, ta var attur til det som året sier. Nå har vi funnet det røyne år, hette det var ingen ive. Det var ingen handan sier, nei, hette Guds år, hette er det, ingen tvattel. Så det var det helt fram til Asandra Øynefors, ta i kyrkjan at det var blitt sinde dovna, sinde gautryggven. Alt bare at det var ingen dårfri trunna morgen, en videre civilisera i, og alt gonger vel, det var vetsingar av og til, gonger vel, dårlig til å være her. Så gonger fyrir seg og hemmelighane, det var bæg i England og i New York. Det var en amerikansk nevnd òsne, og tar skulle gjøre, nei, Bibelen hos ikke ordan, vi må fikse henne. Men det var vantryggvande menn. Det var ein ordentlig tryggvande med i Mittendøy, han hadde skrivener. Han stod modell til alt, han skulle lengst skrubba seg ut igjen, og skrive med det, og avduka det. Det var det som John William Burgon gjør det, en enskurlærtur. Han hukte etter du tatt av livet og skriva inn av 400 så lenge bøk om det her, og avduka det, møtprekva det.
Og hon så handbaugen, hon grundbaugen tja tøymen som textus receptus only. Slett ikke textus receptus, King James only. Pjøsje fra langer atter enn det. Tøy at det gjør kristendommen til rakettvisent. Det blir til. Og et eller annet sted løyt man bare av god. Og du togst, dangst og engst. Det er nok. Og uslengst. Så tar jeg være i kyrkje på, så er det ferdig inn i Mariekyrkjena, at det ikke er Gudbrandsbibelen som ligger her. Og der sier det samme. Det er den røyna Bibelen, den retta Bibelen, reformationsbibelen. Reformationen var Guds verk, kontrareformationen var et avlåp av Guds verk. Kontrareformationen, egentlig 1841, det begynte i det sørste tøyarperiodene i kyrkjene til ta fervet fra til Philadelphisko, tøyarperiodene, inn i til laodikiansko, til den lunkna. Alt bare lukka mykje til vårt. Ungen viljer til å loja for trunna. Ungen viljer til å takke opp krossen. Du veist, alt fyrir friskilt. Ikke snakk om at her, slappa nu av, at det er bare struja oss nær. Ungen elskar sannløygan mer enn seg sjálvan. Det er alt jeg mer å gjøre. Nå kunne de danta og litt og hentur og prusa og mussa, inntil for mussa Mario. Tid om det. Vel gagnestikkun. Hold seg dævlen i helvete. Jeg kom ikke vidt tikkun. Vet du om tykker jeg klopptar? Så sier jeg at sjur kan ikke være sammen med nøkron øren. Drakk gale vi hånden. Nei. Det som hei kunna være sammen med tikkun. Og se med fingrene visen her. Alt det her, det lukka mykje. Alt lukka mykje. Og, veist du, grunden til at til enda vi har en eksplosjon, alle steder som jeg har vært, til at jeg finner meg jo i sånn her. Jeg tåler ikke at her. Ta ganger rundt høy, så sier jeg seg tingene her. Og så råk. Og så det her, altså, ja, skal du være her, så måst du tekka til etter ute, og alt, så skal du veist, og for at jeg ordentlig ikke sier at her, nå, jeg sier at her. Jeg sier at det er satans perversjoner av Guds ord de sitter vi. Det er jo en gang en bibel. Og det akter slett ikke Guds ord. En kona sitter her og skal spille pastorer og skal være lærer i ditten datten. Og lærer meg ikke. Alt nøyfrelst her skal litt, og veit først jeg for i bø. Det finner jeg meg slett ikke i. Det tog meg slett ikke. Så jeg vil si akkurat som hei funnet vel et av det, så det noe galve med så jeg vil lukka gildyr, og ikke slett ut da. Men det ender ved en eksplosjon, til en naturlig avløying av tog, at jeg kom inn ved til retta, og til tåler det slett ikke. De vil ikke gautakka det, de vil ikke høyre om det. De vil jeg heldur lusta etter tingon, så fer det løyta av YouTube, internetten, så hører det omkran lardan knokk, James White, et eller annet lorst, et eller annet satanisk lorst, som gjev det omkran argumenter og imøtes ned, imøte textus receptus, og Benjaim, gamla testamenten, til rødt og bøyblene, det sålesen at det Ja, nu vet jeg. Nu vet jeg hvordan jeg skal svære sjura neste fyr. Ja, så enda okra veier her. Så har vi da ikke kunnet annan gjøre mer. Så det bare ferdig ut. Og så ferdig jeg utvis handløkene, og tidsid etter vi lorsten. Og gagnestykken. Djevelsens gift hei vere. For min hjärsta. Hvis jeg blev urbøynaver. Det var urbøynaver. Tenner trektar ut. Riggeren bråten, anden knekkaver, og før det noe ordentlig kjører. Sitt nå her, kjent ut plass under sarkonen her, halvt mån. Her som mæveren her, han skal øydes være pastorer, han dår ikke på Bibelen, han var ikke engang om han frelstor, men ti nå. Nei, ikke talegger om. Det er helt å være råk, og sannløkken standa.
Så enda det bare vi tog et jeg får i heim og sier atlan sannlagan heima. Og hvis du djevelen får ikke knekka meg, han får ikke bunte meg, så han skal heldur drepa meg. Det sier atlastan her som er ferdig. Og det som så hender til at jeg gjør bare innsløy lenka på annars stein 4, og legger det ut, og så lursta folk etter det ut om alt. Jeg synes ikke atlastan hver det kommer fra. Hesten stader i Spania, hesten stader i Norra, hesten stader i California, hesten stader i Houston, Texas. Og han lursta holdt 30 minutter etter en førsen innslag, og spør det til. Og ja, han gong sikkert omkring bibelskola. Ja, så får han sannløkene av det her. Så vet han jo utenfor for bibel er Guds ord. Takk og lov. Så snilt er det av det. Hvis ni iPhones og alt det der, hva søren var det? YouTube. Snilt er døyligt. Hvis man leter seg ikke lære av hver som helst. Og man bodger seg ikke under øyne hver myndeløyga. Hvis han myndeløygen ikke er fra gode. Hva hendte så vi tunne hjärsta og anda? Han ble knekka over. Han ble gjeldur. Du ble veikur. Hva ble kraften av? Ja, du har helt munn for friskilt. Det gjør jeg på en dans mykje. Så det bæra fortelja deg. For skulle det halse høyt. For skal det halse høytjast. Eller brennast av båle som det blir gamle døven. Eller whatever. Jeg er nok de ikke Jesu Kristi navn. Og jeg varvar i Guds år. Og jeg vet hva det er. Så jeg har mer av Guds kraft, Guds signing, Guds nærvero, Guds dult, og mer og meg, og som at det har med ved hus, enn hva jeg har haft hvis jeg gikk ned i misjonshusen, inn i kjelten, eller whatever. Jeg vet hva han løyen ber. Jeg vet hva han løyen ber. Som en undergiven bisp, som signar sodomi, og er man undergiven kjeldene, så er man pastor av økumeniske rørslene, så er man egentlig åkt vi karismatiske rørslene, man har ånga skiljelinje her. Og høtten i karismatiske rørslene er langt for en atter under pavan. Det er ferdig aldrin. Først skal høtti av. Totalt av, så dette er nye ferdig heim. Det er lett at du kan nå til vite. Det skal ikke takke feil av. Hva er stand i tøy og imot til det. Og er man ferdig under pavan, så er man ferdig under en heimskirke og heimsreligion, og her er man avnokta Jesus. Ja, det er det som sønnen Petrus brev 2 tåsar om, at falske profeter og søster tog for å gjøre, avnokta herren som kjepte tår. Hvis man avnokta til at Jesus er han som han er, at han er Jesus Kristus, at han er Jesus Kristus kommende kjøttet, at han er god kommende kjøttet, at han er Herren Jesus Kristus, ikke bare Herren, ikke bare Jesus, eller noe annet, men man har et eller annet nøvn rødt, og heldur fast ved at han er øynast vever til Herren, øynast vever til feiren. Jesus sier veveren sannløysen løyve, ønsken med over kommer et feiren utan vi mer. Ønsken, lukka mig ikke. Doktor katolik, ditten datten, er du frelstur? Kjenner du Jesus personlig, er du frelstur? Det er det som han alltid sier. Og hva bygger det av? Bygger det av sakramenter og tvattel? Til skjei sakramenten og katolisismen, så er han ikke frelstur. Men hvis han sier, jo, jeg kommer synda, nei, jeg sa meg som han frelst han, som han fortapt han syndere, og jeg bøkte min knø og akadla Jesu navn. Og han møtte meg, og jeg kjente hans dårlig og nærvær, og han vasket meg, og fyllte meg ved andan, og du sarst, hatt han brevor. Ja, så er han frelstur. Men det snedde og jeg sier enda tog, det er at alt gonger beskylda hvort annet for ikke å være frelst, alt gonger beskylda hvort annet for å være demonbesett og ditten datten. Da sier jeg bare, oi, alt er lort, jeg vil ikke høre et ord fra det kun. Gjør meg bare fri. Så gjør jeg innslo hjemme, så lort at han som vil. Hva er så målet av min? Amen. Høvespresten til åkken protestanter, han er Jesus Kristus. Hebrea brev 3:8. Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our confession, Christ Jesus,
the high priest of our confession, Christ Jesus. Hvor høvespresten tja Viktor? Hugset tog apostelen og høvespresten og i vid 8, Jesus, så var signa. Han kan stå ja. Tja vi fær om utsendingen og høvespresten som vi kjennast vi Jesus, så var signa, han kan stå ja. Hvordan var det ut i gamle protestantiske kyrkjen i Danmark? Kvann 8 av tøyr? Betrakter vår bekjennelses apostel og øverste prest Kristum Jesum, Christ Jesus, Christ Jesus. Luther. Nehmet war das Apostels und Hohenpriesters, denn wir bekennen Kristi Jesu. Og nu sier du til at jeg vil ikke lese det som stender i føreskriften James, at det kan du selv lese, du finner den i postkassan. Og her stender alt akkurat lykka som her. Først morgen, men jeg mangler ikke. Det er så vel. Gjerninger apostlene 9, vers 20. And straightway he preached Christ, like the message sent to Christ, in the synagogues, that he is the Son of God. He preached Christ. Han prædikar i Kristus. Bibelen tja, jeg vil kan kallast det, at her tja henda bøgjen tja Viktor, så vil det samme prædikar i han, Jesus, og synagogen, at han er sånne gods, så gav. 9, vers 20, i sin lorsten tja dal, og i det samme fører han prædikar i samkomnen om Jesus, at han er sånne gods, så gav. Bibelen, danska gamla, og straks predikete han Kristum, i synagogerne, at han er den Guds sønn. Han predikete Kristum. Ikke Jesus, han kan spanne i aula. Nei, han predikar i Krist. Und alsbald predigte Christum in den Schulen, dass derselbige Gottes Sohn sei. Predigte Christum. Ja, aber doch, hätte Guds Bauch, hun ligger her, og her, ikke her, bare fra man har, den drumper. Legg merke til at heser har ikke funnet på nekka. Heser har nekka under seg. King James, Kong Christian Satte, Luther. Tar har ikke bare Erasmus under seg. Erasmus var ikke myndeløg i seg selv. Han samleie. Og så ble det hukket på flere handlet og flere brott innenfor som familie. Og det ble utbyggt. Og det ble funnet at vera så som Erasmus hei lagt grunderleg i fire. Erasmus var ikke hver som helst. Han var den mest lærte meveren og sånn er det. Han var avhilden om alt Europa som en utrolig belisen klaukur mever. Her til tryggvande. Så sier de, ja, men han var katolikk. Av navnet, men ikke av gavnet. Han kritiserer pavan og pavakirkene som nekar protestanter. Han er vært protestanter i hjertan. Selv om han døy som så som katolikk. Men katolska kyrkjan, han er ikke gjæra, han er gjæra i en protestantiska kyrkjo i Hollande. Og katolska kyrkjan har angantui valsigna hansara griska tekst. Angantui, eller utgivian, eller nekka som helst. Eller tala vel om han, det er bare kritisere han. Det forstanda vi vel. Råkne Erasmus som en av munnen, av okkara. Ja. Men råkne ikke hesa på bøkene her som protestantiska bøker, men alexandriska mutilasjoner som Satan bridja seg i første ærevalg nere i Alexandria, og fikk endurutgiv i 1841 jøkken 2
Óendurføddar anglikanerar, Vestgård og Horst. Snifundiane. Og rikt hendan han retta teksten undan gudsfalske, og erstattan vi en falskun. Til det som prottesålemenn nere i Rhodos og Nordafrika gjerra til vårt, tar komme og prutta falske ting på. Det var kjeipa det her, det ekta gull, det ekta, det lukka godt som det ekta, ja. Og så kjeipa folk det, og så ganga 2 veker, og så dette gullet, ja. Så var det bare nåttpåtajaten innanfyrir. Her nåttpåtajaten innanfyrir. Nåttpåtajaten. Hette gull tvørsturjøgn. Gull tvørsturjøgn. Gull tvørsturjøgn. Gull tvørsturjøgn. Gull tvørsturjøgn. Johannes 6:23. And we believe and are sure that thou art that Christ, like mest til Christ, the Son of the living God. Thou art that Christ, the Son of the living God. Lars Tjadal, Victor Manje. Og vi hava tro og finja vit er søkja at to din heilag Guds. Hver Kristus blir nev. Han manglar. Kristus manglar. Dal. Og vi hava tro og vit at to din heilag Guds. Kristus manglar. Gamla danska. Og vi hava troet og erkjent at du den Kristus, den levende Guds sønn. Halleluja. Luther, da antwortete ihm neu. Und wir haben geglaubet und erkannt, dass du bist Christus, der Sohn des lebendigen Gottes. Kristus. Halleluja. Hette Kristus biblir. Hette Antikrists biblir. 1. Johannes 4:3. And every spirit that confesseth not that Jesus Christ is come in the flesh is not of God. That Jesus Christ is come in the flesh. Hygg, hetta antikrists lorstu tja Victor sier, men øyne hver andre som ikke jottar Jesus, ikke fra gode. Her manglar ikke jottar at Jesus Kristus kommen ui holde. Ta manglar alt i vers 3. Tog et antikrist bibel. Det kanskje bare smyrjen ut av ljøt og sataniske grån. Tog en devel. Og øyne hver andre som ikke virkjennes av Jesus ikke fra gode. Satans helvetes lost. Det hva det Det kan du smyrjen ut av ljøt og grån. Så det Guds bibel her, ut i gamle dansk, og hver ånd som ikke bekjenner Jesum Kristum at være kommet i kjøtet, ikke av god. Luther. Und ein jeglicher Geist, der da nicht bekennet, dass Jesum Christum ist in das Fleisch gekommen, der ist nicht von Gott. Hesar bibelnar, tar trutjar her, sier det samme, heter Jesu Kristi år, heter Jesu Kristi bibel, heter Antikrists bibel, til sitt du sleve iver. Vend dig om. Det vil ikke som vend dig til tikkara. Aldrin. Fyrver det tid som kommer skrujande under føreske King James, tikkara åtlar. Hver har vi sett meg sjálvan opp som myndelaga? Jeg standi her og pregger for deg måneder mittlen Guds år og Satans perversjoner, mittlen Kristi bibel og Antikrists bibel. Mittlen Pavans bibel, Vatikanus, Sinaiticus og Alexandrinus, og Guds bibel, Ben Chaim Gamla Testamentet, og Textus Receptus Nya Testamentet, funn på King James. Jeg viser deg her. Jeg sier, hette Guds bok fra rettun sted, Hikker måneder, hendan og lytter opp Krist, Jesus Krist, Herre okkara Jesus Krist,
Jesu blev Jesu Kristus, og til leitjan skjuta. Til støyn hamrande deg, og her til blåst. Og her til nossaleis. Og her til skuit hamrande bort og jøtten. Jeg er ikke årfyrd. Det er ikke for jeg feisa fakta, og så renner det undan heldur, og finna ankurs, ikke hatta damer bedre, det passa bedre til tikkara kram, så det kunne varvøyda tikkara egna fri og harmoni, og ja, men det er som Gud vil. Ikke vi satans bibelen. Nei, jeg skal alltid være ønsomadler av hjørne i Guds bibel, enn hava samfunnet vi alle disse økumeniske suppene tjatikon. Vi Vatikan, vi pavans av bibel. Ivi mun deia kropp. Gjør så vel. Det som skal vinne til sannløgjen. Sannløgjen. Ikke hampeligheten. Ikke det geistlige hierarkiet til. Du er ikke engang i Kristi likam, du er ikke undergiven akkurat pastor. Du er ikke givet tudgen til flere år. Nei, ikke til tikkun. Men det som jeg har givet til middel meg god. Jeg gjev av glæven hjertet, det som jeg sitter meg for jeg gjev, det var god. Det skal ikke komme for døma meg for det. Undergiven akkurat pastor, nå jeg vil aldri undergiven akkurat økumenisk pastor. Jeg vil aldri undergiven akkurat mann, som sjálfur undergiven, eller åkavur saman og i fela i vi katolikanar. Eller vi nekra annan mann som åkavur saman vi katolikanar. Du skal være etskåren, avskiltravur, avskåren fra tøymon, etskiltur altså. Det krever jeg av meg sjálfun. Og skal kreve det så til at man lever mer eller mindre i eksil, selv man gonger med folk, bor her midt i middelnikken, men at man purast av ønsomadler, det er ikke en sjøy. Det kjenner så vel til, faktisk alt mitt liv. Jeg faktisk i essen og tar ønsomadler. Trus ser det vel, arbeid best, og får en rikve av skaftet. Så lukka vurs som en deiadamter fengt, og i en kleva, som har funnet en av King James Bibel i nattbornen og lysi her ui. Tar sørste 22 mannen Arna skulle avhøttast. Lukka vust som hvis han kom til personliga trygg var at han Herre Jesus Krist, som han les om her ui. Lukka vust som han har vært i Jesus Krist likam i ferd til himmels. Lukka vust ferie. Så halt du bara munn. Så at bjøa ditt mer møte, så sier man hva det skal tale for deg om, så skal det komme. Annars kunne du bare råkne med utenfor. Råkne med deian, frafallen, råkne med som en høytning, og en vittløyere, og en antikrist, og en rævlian mann, fløyde jeg hva de sier. Jeg vet hva de har, og vet hva de trygg vi av, og hvor mot alle, hvor min herre, hvor min frelsare, hvor min god. Jeg kjenner han av hva han trygg vi, og jeg har hans allhalga år, og det du ikke virkelig sin du der. Altså. Gjemma kraft. Så vet jeg at jeg spør, hvor det du snakker vi? Hvor du der, sin du der, gjemma kraft og alt? Hva snakker han om? Det fløyre enn øyn. Det kostar en 3-4. Det ikke bare øyn. Men det rekker sikkert mer enn 3-4, så lett å bære færa. Jeg spær i åndsju. Gjør så vel. Det sni fundet jeg vi akkurat tog i mån til myøldene. Det var det. At i myøldene mistet du høtte likamlige. Men i det skal du gjeldast og avhøttast andlige. Og det var gjørst så snilt. Missa høtten og her misser han ikke høtte her i kvöld.
Men kom og sit her i fri, halt munn og bliv som vit, vi har sitte her år ut og år inn. Og så ganger en tog, og så har du egentlig minst høtt jeg lykkevel. Så er du ikke han som dør av være. Svarst du? Hatt er avhøddingen i det. Jeg vil ikke beie. Jeg behalder mot hødd. Thank you very much. Nei, så at jeg vil ikke under nøkron mann, altså under kvinner vil jeg omkant tog, men under mann som ikke er under Guds myndoløyga, som er hans år. Ikke en motilasjon av hans år, men hans røyne år. Jeg tar verje omkant tog. Så Pauli Høyver omkant min pastorer, omkant tog. Som det ser ut i øtlen føren. Og heldur Thomas Jakobsen, eller Dola Mæveren, eller Feru Mæveren, eller ja. Eller Søymen Jakobsen, eller Nekar, som ikke vet hva Bibelen er for nekka. Hver bøk er Bibelen. Ja. Hon er min myndelager. Det er henne jeg gjev meg under. Og ta jeg er undergiven henne. Ta er jeg undergiven Krist. Ta er han mot hødd. Ja. Så kan du si, ja, men hatt er ikke fullkommen tjadder, hatt er ikke ordan, hatt er ikke ordan. Ok, si hva du vilt. Men jeg var ikke for bøgen her, og jeg vet hva jeg vil kalla for å gjøre, og det er det som jeg har gjort, og må standa vi, feriestanda vi, skal standa vi, feriestanda vi, og tåsa fire. Ja. Og til som lei på A, King James og første King James, til lei på A Guds ord. Tid er jo egentlig de som lei på A Krist. Ja. Så sier jeg det nøy, to løyper av hans er møyn i høyd. Nøy. Nøy. Jeg har sti hans er møyn i høyd vi kvørst. Jeg leiper ikke å hana. Men falsklærere leiper å nevnte vi navnet, altså. Ikke mer enn det, altså. Hvis det er leiper å jeg lett så færre, det gjør vi kvørst. Men det er egentlig for at man elskar fylke. Og man vil til vel. Man vil være det i møte tøymen. Tar som egentlig gjør fylke noe skje til fastlærerne. Under et konefolk ferie omkant tøy. Det kan du glemme alt om. Det har vi gjort så grøyt som det kan gjøres alltid. Jeg skårer det ut i papp, hvis ikke stål. Guds ord er King James. Guds ord er Ben Chaim, masoretiske teksteren. Guds ord er textus receptus. Han syro-grekiske teksteren. Syro-grekiske teksteren. Ikke tan hesikniske, ur Alexandria, Nixon, Bixen. Så her kom ikke vittekon. Skal nekar vende om, så være det tid. Vid er så negv. Ja, det er så ikke. Gjør vel. Flertallet hever slett ikke rett. Jo. Det er ikke det. Det er ikke mångten som jeg avgjør om å tenke deg, ødel halde det her, ødel av hilde det her. Nei. Det er hva man kan ekløye. Det er hva man ser ut i. Man hikker etter tingene, man hikker etter søvnene, man hikker etter noen faktaen. Og som man sier i enskund, facts are stubborn things. Hvis man noen fakta av båret, legger man noen fakta av båret som jeg har gjort, at her er og motstandere av Kristi. Tar heva ser en Jesus, men som stender i Korintbraun til en annan Jesus, en annan gledebåskap, en annan Jesus og en annan ande.
som bor her og i. Men jeg lyder at han sanna, som bor i reformationsbibelen. Og legg mest til at jeg tås jo om perversjoner i flertall. Bibler antikrists, men Biblia, God øyer ikke flere Bibler, vi er ikke bytter. Han øyer øyna. Og til King James. Er det ikke Textus Receptus og Benchaim Masoretische teksten? Jo, undliggjande. Men grekst og hebraisk gagna okken ikke i Europa. Ta gagnar heimen og ikke heldur, så skal alt jøkken dømensna til onkron professoren. Og ta skoida vi det ikke altså. Nei. Jeg har Guds ord til her i hånden til Amerika, sette meg i stålen og lese det, og jeg har ikke bruk for nøkron høren. Det er sånn det er. Altså, men så her som en møgnighet rundt om bøkene, her en lærere av bøkene, av Guds ord, men det er ikke bare turistlighet, selv om det er det anden løyer, anden åpner året, altså hele anden åpner året, og lærer, vi har lært Guds ord av anden. Så det er ikke 8. Ja. Av anden. Ja, og ta har vi et fast under bøyen, og tar ikke slinker i nøkron. Det her raggadar i rom, ikke mer så ångan vi skal standa åndsmadler, så det har vi. Det er ikke noe som reist. Stander rettelig fast. Rattelig fast. Fast under bøynen. Stalrygg. Dupp. Nei, Herrens Jesu Krist, og kærløyde Guds, og samfella halgandans, være vidtikkun ödlun. Amen. Så at jeg tager begge Daleboks og Victorinox og Paleri og flange der så til. Jeg spør ikke. Pusk. Vars då livande deier lukka godt som avhøtt av. Og en maver som ikke stender vid sina sannføringar, men som offrar der og på tålsemes altare og alt det her tvattlig her satt kun. Og det var så vi urbøynaver, utjavnaver det var. Han livande deier. Han et hoim, det var. Og et hoim. Egene skratt ur noen. Lukka som hendte vid Samson. Det har ikke hendt av mer. Det har vi lengst siden sett meg fyrir. Det er lengst siden jeg avgjørst og innsikla at jeg bor ikke fyrir til falska. At det verger Guds år og Guds sannløyga, vi må i noen løyve. Og hev du ikke andelig nosser til å standa vid det, så skruppa der av. Jeg vil ikke søtja det. Kanst du standa vid mina liv, så er du velkommen. Vi får søtja. Sier det et annet. Ta man hever skåret tingen ut i papp og sagt akkurat hver man stendur. Dupp, solesnær. Hetta og hetta. No mincing of words, som man sier. Ikke grått øtje, ikke slinker her, ikke sluppur, nei, heter det. Hva skal det hende innvendig? Du fart fri, og øyne kolossala styrke. Til ni eier så ikke dobbelt. Det er fullkomlig grått alt og hele. Og jeg vet hva det stendur. Og jeg vil si om det er øyne vitt der, det kunne prøve, men nei. Jeg bodde i høtt av øynene kvarjen, som prøver på at vika med borste fra min sannføring om King James-bibelen. God øyna bibel. Han øyna bibel. Øyna bibel. Guds ord er ikke spjatt, og sintur her og sintur der, til lengst siden samla. Det er akkurat som du har en slango, du kan skrua sin trær, så fyrir stralen lukka som
sundur, lukka som hon sprinklar, du vet da. Kanskje Guds ord færre, men det har haft det har haft øyna byrjan. Men du måste vita hver, den byrjan ner hver det. Kanskje det færre som spjatt, du vet, sindur spjatt upp på tannmatan at oi til røyne familien har vært variasjoner til det som jeg mener vi spjatt. Oi til røyne familiene. Alexandria ikke av Guds år til utanfyr. Man tar kappa man av, man tenker ikke på rå en gang. Men innanfyr textus receptus har vært en avspjæging, ikke stor, men så har man lukat det og rønnsat det og gjort det til 8. Og sagt, hetter det som vi er øyne i rom. Hetter det. Og så det blivet tutt og iver av allheimsmal enda tøyer fra 1611 inntil det og frametter engst allheimsmalet. Tøy King James Biblian. Som øynekvar kan lese. Man hikker etter, jeg sitter hukt etter Chuck Missler i det. Ikke alltid øyne vid som han sier, men hikker etter noe kvart. Chuck Missler. Hva er bibelbrukar han? King James. Og han dog grikst og hebraist. Han er en høgt lærde med over. Han vet hvor bibelen Ja. At du har grikst og hebraist hjelper han ikke. Det er jo nøyut. Vi tar finne Guds år. I hevet det. Enn ta føreskom. Gjør så vel. Det ikke utlukkende en spørninger om å fære atter til frummalene. Til at du hever ikke opprunde handrytene. Du hever ikke opprunde handrytene. Det som det til hvem tekst brukte du? Hvem tekst tøyte du tann alexandriska, eller tøyte du tann antiokiska, byzantiska, tann syro-grekiska? Og hvert gamla testamentet tøyte du? Tøyte du en masoretskan tekst? Ja eller nei? Det gjør det Victor Dahl ikke. Og innenfor masoretska teksten det tvær. Ben Asher eller Ben Chaim. Det er Ben Chaim som til natte. Tøyde du han? Nei. Ja, så vekk ved lorsten. Tøyde dit Stuttgart til Dalgjørst. Stuttgart edition. Stuttgart utgavna. Som Rudolf og Josef Kittel, feiersåner, pervertera under Hitlerstyren og Arendta. Under fyrra og øren Hønsbardeia. Under en antisemittisk anda. Under jødeheter. Men Hitler drep jødanar. Mutilera og pervertera i Kittel, Gamla testamentet. Til det som Dalle vi tøyt. Dette var jo det. Da skøyte jeg på en dansemission. Satan kan skøyna seg vidt under Bibel, Jakob Dahl. Det er hva han kan. Jeg sier ikke at du til helvete. Men jeg sier han da Bibelen hun ikke tar natta. Sørst du tøye i hevi en røynan tekst at tøye etter som alt hvert år via. Hvert år avløydande. Hvis så gjør jeg en tøying av tøyteksten, selv man enskund. En tøying av tøyteksten, her som legger tøyingene så nær som det ber til, og hun endar vi å være bæra. Altså, de som jeg snakker vi, de sier at de som kjenner King James, og bruker King James, og fører King James, de sier at hun akkurat lykka. Jeg finnes det fra flere. Hun akkurat lykka. Så sier jeg takk, ja, men til lykka mye hva du har, om du har sagt okkur annet, vet hun akkurat lykka. Ja, men hvordan hun så immun til tar tekstene som King James tog etter? Hvordan kan det være akkurat annet enn akkurat lykka som tar? Sjålan det. Så først skal King James hun røyn. Her som King James og gamla danska og Luther sier,
sier Lord Jesus Christ, her sier førska Herren Jesus Kristus. Altså, alla stedene. Og til så at vi öllum vers, 17 helsten av versen, hva stender her, det er sin setningen her, hver år her, mangler det? Nei, det mangler ikke. Så hikker man i Bibelen og Dale Victor, det her? Nei, det ikke her. Ja, men hva feiler? Ja, tar det var tøyt og en annan tekst. Til en annan tekstur under dømen. Til og tver bibler til Guds bibel og Satans bibel. Dale og Victor har givet deg en Satans mutilasjon av Guds åre. Jeg røyer deg til å skåla der nye til helvetes og bruka først King James eller halda deg lengt vekk fra munnen ansiktet eller skjøtja deg. Så at jeg tætje begge Daleboks og Victorinox og Paleri og flange der så til. Jeg spør ikke. Pusk. Vi flange Daleboks og Victorinox og alt annet roks til der pisseboks. Så du hever vi en bibliorattare gjerra. Hvor han så? Hvor hans tekstur? Hvor tankasette fylgjer han? Hvor griskar leksikon fylgjer han? Dår han velja grikst og hebraist? Eller brukar han leksikoner til Vines og Strongs og Kittel? Det er dår til en hundans lort. Tøyarnir atur i 1500-talen, King James tøyarnir i 1600-talen, tar dutto grikst. Tar tåsa av da søgna mittlun inn i Cambridge og Westminster og Oxford. Tar kunde tåsa, tar hatt til sport at tåsa koinu grikst søgna mittlun. Halt fra ungun åren av, nekker av dem. Tar var flåvid. Og så stinka anstætjer doktor, han høgt lærter snir, høgt lærter. Ja, hver hansara griske tekstur? Det Textus Receptus? Det Theodor Besa 1598? Hver hansara hebraiske tekstur? Og hver definisjoner av åren fylgjer han til Vines og Strongs? Tar gjør definisjoner av åren ut fra malen som det var, som holdt grikst ut fra ørenskriften, ut fra Eliaden og sånn noe, tja Homer, og lov det til avvirka Bibelene. Hvis du Bibelen skrivet ut fra en avvirka tankasette, avvirka hodtøkken, ta malet i Bibelen avmarska innanfor Bibelene. Ta få årene av en bibelska definisjon som avvirka av øren definisjonen, fullkomlige. Men hatta forstanda tar moderne av og ikke. Hatta ikke en pastor av til moderne skolan, tankasetten. Men tankasett i 1500-talen, det var et annet tankasett. Det var høyleier menn. Og tar av Bibelen var høyleier. Tu stendet oss i høylavur, manglar øylanek i Bibelen til Dale Victor. Tu at han manglar ut i underliggende teksten her. Holy angels, holy brethren, holy scriptures, holy apostles and prophets, holy, holy, holy. Ta manglar. Ta stendet slags ui her. Tu at ikke høylega Bibler. I behøver ikke. La meg bare djeva der da, så høy du finnes det. Så har du hatt ikke en påstander, hatt fakta. 4. Petrus brev 8:21, til at profetiet kom ikke i gamlare tøy vi vilja mans, men høyleier menn Guds talav, som tar være drivner av høyleier andan. Dal sier bare menn. Her sier Victor godt nok høyleier menn. Møyne bestemt. Det kan du kanna sjálfur.
Matteus 25:31, og ta i menneskesonen skal komme i dårdsøyne, og alle hinner høylav og ønglar vi honom, ta skal han sitte på trøn og dårdarsøyner. Dal og Viktor sier bæra ønglar. Fallner ønglar ganske. Ta røyna linjen av manuskripten sier høylar ønglar. Fyrra tess 5:22, og allegje tekum vi herran at hesen epistel vere lisen fri öllun høylavum brørunnen. Dal og Viktor sier bæra brørunnen. Ja, tog så nekkur vannhøylar brøver i brøramanjødene. Åpenberingen 2:26, og han sier vi med, hesar framsagner trofastar og sannar, og Herren god hinna høylav og profeta, sendi angelsøyna søyna tænaren søyna hesar luter, som mo brott ber av. Dal og Viktor sier bæra profeta, ikkje høylav og profeta. Åpenberingen 18:20, fegnast iver henne to himen, og til høylav apostlar og profetar, til god hever hent tikkun av henne. Dal og Viktor sier bæra apostlar. Ikke høylav apostlar. Johannes 6:39. Men hetta tala han andan, som tar som tryggva av han skulle motteka, tog høylaje anden var ikke en given, av til Jesus var ikke en durmetter. Dal sier bæra anden. 4 Korinth 2:13. Kvarjar loter vid øysne tala, ikkje i åren som visdommer mans lærer, men som høylaje anden lærer, berande saman antligar loter vi antligar. Dal og Viktor sier bæra anden. Matteus 12:31. Kvarsvegna sier tikkun alt slæ av synd og godsbåtan skal være fyrirgiven mannen, men godsbåtanen møte høylaja andanen skal ikkje være fyrirgiven mannen. Dal og Viktor sier bare andanen her. Gjerningar apostlarna 6:3. Kvarsvegna brøver, hitje tid uttikkara mittlun skjeimenn av ærligen ommæle, fotler av høylaja andanen og visdømme. Kvarjar vit mea skipa iver þessu starve. Dal og Viktor sier bæra andanen. Så hever du nekra viring og respekt for gode, så brukar du hansara år. Tar øyne året. Erst undergiven Krist, hever du Krist som du tødd, han og givet der sinna bøk. Ensku King James og føresko. Nu er hun kommen, og hun dømer hinnar som falskar. Hon avdukar hinnar som falskar, som vannhøylajar, som ikkje er av Jesus Krist, ter av antikrists, og især. Der sier bare ein andre som ikkje virkjens av Jesus, ikkje fra gode. Her gjør der plass for alle møvelen anton. Og der virkjen ikkje Jesus Krist, der ikkje Jesus Krist, der elsker ikkje Herren Jesus Krist, der prætik ikkje Herren Jesus Krist, der prætikar bare omkring annan Jesus. Hans artiklen vil alltid lakka her. Og hun ikke skriver høylaven profeten, eller høylaven mannen, eller høylaven apostlen. Og Jesus kommer ikke ui her vi høylaven ønklen en gang. Hatt er ikke en høylav bøk. Hvor han er vekk? Og Jesu navn. Amen. Stavur Arons. Han åt stavnar tja Gandakødlun Egyptalands. Til det finnes ikke tvær stavur Gandakadla Egyptalands. Nu kommer stavur Arons, og han eter der opp. Munch, munch, crunch, crunch, gobble, gobble.